500 000 altså i hver av de gule stackene, så fremt de stacket i 20 stacker. Ja, og det de hos en så rutinert spiller. 5,4 millioner spiller han på akkurat nå. Åpner med S dame 7-6 ut på S-e. På Sønstrebråten sin store blind. Han har 19 ganger dem bak her. Og potter tilbake. Har knektepar. Sammen med dame 4. Suten hans ikke levende. Men det ikke noe enkelt syn for Sagstuen dette her. 500 000. Ligger det allerede en million i midten. Og hvis Sagstuen syner, så har jo Sønstrebråten gått under pottbud igjen bak. Sagt klart ifra at jeg er villig til å få det på. Ikke dermed sagt at han ville gjort det, men det det han prøver å si. Hva hvis Sagstuen nå potter over igjen da? Tror du Sønstrebråten har planlagt dette her sånn at han potter og pottkaster hvis han får kontra? Ja, det et veldig godt spørsmål altså. Det vel å... Han har 1,2 millioner igjen bak, og det 12 ganger store blind. Skal vi få vite det da, eller? Nei, det blir et syn. Ja. For det exakt som du sier, Sønstrebråten spiller på trusjeren om at han har kommittet alle skjetongene sine. Men det blir jo en voldsom hodepinne da, hvis han får pott imot, for da han i hvert fall ikke foran. Konge 8-5, han fortsatt prest, men Sagstuen med åpent striddrag, og han går pott i front. Gjorde han det? Ja, da det gjør han. Setter Sønstrebråten all in, gjør en stop and go der Sagstuen. Ikke noe gøy å være Sønstrebråten nå. Nei, det det ikke. Vi vet at han har den beste hånda. Men det et overkort til parre som han spiller akkurat nå. Og han kan dra dødt hvis Sagstuen har pocket konger. Men som han stilte seg spørsmålet, hvis Sagstuen hadde hatt pocket konger på regnbueflopp, ville han da gjort dette? Men så kan han begynne å lure seg selv da. Kanskje det nettopp det han ville ha gjort for å få det til å se ut som noe annet, og så vi i gang. Men samtidig, Sagstuen kan jo ha full wrap. Vi vet at han ikke har det. Han kan ha full wrap på 8-5 i floppen der. Og da jo Sønstrebråten, selv om han fortsatt leder, så han jo langt ifra favoritt med det paret. Ja, syns stridtraget holder her da, Sagstuen, og dette blir vel tungt for Sønstrebråten. Sagstuen repper jo nesten en rap. Og så syner han, oi, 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 og han tar en sjanse, han tar en kjempesjanse, men... Altså vi ser, han jo ikke med, han er jo ikke favoritt engang, selv om han har beste hånd akkurat nå. Sagstuen vinner med S, han vinner med 4, han vinner med 9, og så det da bakdør flush. Her det så mye muligheter. Dame holder vel også, han kickerslår vel Sønstre om det dukker opp. Ja, det korrekt, dame også. Helt riktig, Martin. Det for turneringslivet til Sønstrebråten dette her. Skulle Sagstuen tape det, så elsker han selvfølgelig ikke det. Syver som treffer Sagstuen. Og han har enda flere outs. Vinner med syver eller sekser. Firer eller nier. S eller dame. Mulig at jeg har gått glipp av noe. Det i så fall greit faktisk. Og treer trygt for Sønstrebråten, får full dobling. Og da det vel han som chip-leader. Ja, nei, vet du hva, nei, det jevnt. Vi har omtrent like langt her. Ja, det fryktelig jevnt. Rykk tilbake til start. Han chip-leader. Rykk tilbake til start, alle sammen. Vi har en ny chip-leader, Even Sønstrebråten.